Har dere i Østerdalen garnison hatt noen form for fellestrening før Birken? Jeg tror kanskje at det har vært noen fellestreninger, men jeg har ikke hatt anledning til å delta på den, så jeg kan ikke si så mye om det. Har du trent mye til ritt i år? Altså, nå er det første gang jeg deltar på et ritt, ja. Og jeg må innrømme at jeg har jo lagt litt tid i trening, da. Men det har variert veldig. Noen uker har jeg kanskje syklet helt opp mot 30 mil, og andre uker så har det ikke blitt noe, så, men det har blitt en god del mil. Har du noen spesiell taktikk? Egentlig ikke. Jeg har blitt skremt litt av andre om at det er litt tøft opp til Skramstadsetra. Det kjenner jo til også. Det blir anbefalt om å åpne litt forsiktig. Få se om jeg klarer å holde det da. Jeg vet vel at jeg sannsynligvis har kommet til å tråkke til det. Nesten det jeg klarer opp dit. Og jeg får prøve å holde igjen litt i starten, og så være litt forsiktig utfor kjøringen. For jeg er ikke så god teknisk enda, så jeg må ikke bruke bremsa litt i de vanskeligste bakka. Har du noen form for hjelp eller samarbeidspartner underveis? Jeg har en kollega av meg som skal med litt drikke opp på Skramstadsetra. Og så har vi noen fra sykkelklubben, Sodel sykkelklubb, som har noen drikkestasjoner ute i løypa. Så det kan hende jeg stikker innom og tar imot litt støtte der. Føler du at det er godt forberedt? Ja, jeg må vel si det. Jeg har trent tålig bra og mentalt godt forberedt. Hva fikk deg til å melde deg på Birken? Nei, det var en litt artig historie, for at jeg hadde en kontorlærling på jobben her som skulle delta på Birkebeinerrennet. Og så, han hadde aldri konkurrert noe særlig på ski. Og så ble det snakk om at kanskje jeg også burde være med på det. Jeg sa at på ski det ville jeg ikke delta, men da ble det snakk om sykkel. Så ble jeg overtatt til å ta sykkel hvis han tok Birkebeinerrennet. Så det var starten. Så nå var det min tur. Han gikk greit over på ski i vinter, så nå må jeg sykle. Du har tidligere vært en veldig god skiskytter. Hva husker du best fra den tiden? Oi, ja, det begynner å bli noen år tilbake da, så jeg husker vel litt av det. Nei, så det jeg husker best og minnes best, det er vel det gode kameratskapet som var i laget når jeg var med ute både på treningssamling, konkurranser. Det var en del gode minner fra fine plasser nede i mellom Europa vi var og konkurrerte. Det er vel kanskje det som sitter igjen best. Du er debutant i Birkebeinerrittet. Hvilke forventninger har du? Jeg har ikke noen veldig store forventninger. Jeg vil se hvordan dette rittet er. Det skal bli morsomt å være en del av så mange. Og så har jeg vel litt forventninger om at jeg skal komme meg gjennom i fin stil, og at jeg skal ha litt trøkk i låra fortsatt i Rosinbakka. Og blir litt skuffet hvis jeg ikke klarer å fullføre på en bra måte. Men jeg har ikke noe sånn klart mål om hvor fort jeg skal sykle eller hvilken plass jeg skal få, eller sånne ting. Nå er det mest å få med seg opplevelsen, og så vet jeg, kjenner meg selv så godt, så at jeg kommer nok sikkert til å gi det jeg har, men ikke noe mer mål enn det. Om været blir som det er meldt med regn, hvordan påvirker det deg? Nei, ikke så veldig mye, tror jeg. Jeg må vel kanskje tenke litt mer på hvordan jeg klær meg hvis det blir regn og litt kaldt. Så det blir vel litt vurdering i forhold til hvor mye jeg skal ha på meg, ellers så blir det bare å trå på som ellers. Hva ser du på som de største utfordringene underveis? Nei, det tror ikke det skal bli så gærlig. Det blir vel kanskje hvor mye jeg klarer å sykle i de terrengpartiene hvis det er vått der nå. Det er første gang jeg sykler, så jeg har ikke så mye erfaring fra hverken rittet og spesielt da ikke i terrengpartiet, fordi jeg sykler lite i terrenget. Så utfordringen blir kanskje å komme greit gjennom terrengpartiet. Så har jeg heller aldri syklet ned ballettbakken. Det er mange som sier at det skal være leit, så tenkte jeg å være litt forsiktig der. Håper den også går greit.